Hallo alle sammen og hjertelig velkommen tilbake til Midgard og til det fantastiske slottet mitt. Ah, det godt å være her og se, folkens, se på det her. Vet dere hva det her er? Hvis dere har sett på Midgard-streamen, hvis dere ikke har sett den, så husk å trykke på abonner og trykke på bjella så dere får med beskjed når jeg har streams. Yeah. Da er det sett at vi lager det her. Det her er en storage-system. Se her nå. Så jeg åpner den. Bam! Yes! Ah, det er så deilig. Vi kan ha alt av ting i denne ene kista, i stedet for alle disse små kistene rundt omkring. Åh, det er så sykt deilig, dere aner ikke. Hvis dere har hørt om Applied Energistics, så er det her basically medieval-metoden for å få en Applied Energistics-sorting-system. Utrolig, utrolig deilig. Litt mindre avansert, men det er utrolig deilig uansett. Ah, så deilig. Det gjorde vi på streamen. Flyttet alle tingene våre hit, så nå har vi alt vi eier og har i denne ene lille kista. Utrolig, utrolig kjekt. Og hvis jeg snur meg, bam! Se, vi har to folk her, hallo? Det her er Augda 11, det her er Jurigad. De er mine to personlige guards nå. Fordi nå kan vi nemlig lage folk, og jeg har tenkt å oppkalle disse folka som jeg legger inn i hæren min, slash de som jobber for meg i farms og sånne ting. Jeg har tenkt å kalle dem etter dere, så jeg tenker vi gjør det stort sett på streams, så hvis dere har lyst til at en av disse personene her skal bli oppkalt etter dere, eller en av de personene vi kommer til å få i slottet vårt og i riket vårt etter hvert, skal være oppkalt etter dere, så husk å være på streams. Folkens, plan for i dag. Jeg må bare... Bare gå opp helt hit og se utover den fantastisk flotte verdenen. Bare ta inn de siste små øyeblikkene fra den verdenen her, fordi, folkens, vi skal ikke være i denne verden her så veldig mye lenger, eller denne dimensjonen her, veldig mye i denne episoden. Vi skal nemlig bevege oss langt ned under Bedrock til en plass som heter Nether. Jeg synes vi har vært alt for komfortable, og jeg har jo ikke besøkt Nether enda, og Nether har ganske mye spennende greier som vi skal prøve å benytte oss av i dag. Vi har obsidian, skal vi se der. Bam, det er nice. Vi har sticks, det må vi også ha. Fordi, folkens, hovedgrunnen til at jeg vil dra til The Nether i dag er for å få en ting. En ore, et metall som heter manulin. Vi sier at det heter det. Yes! Det er nemlig det kraftigste, tror jeg. Jeg er ganske sikker på det. Rett meg hvis jeg har feil. Det kraftigste metallet i Tinker's Construct, og det vil si også det kraftigste metallet i denne modpacken her, som betyr at vi kan lage veldig kraftige våpen og sånne ting. Så er cleaveren her for eksempel pluss 18 attack damage. Den cleaveren vi har nå er som pluss 12. Så det er ganske stor, ganske stor forskjell. Vi skal skaffe manulin i dag, tenkte jeg. Og for å få manulin, så trenger vi to ting. Vi trenger molten cobalt og molten ardite. Og begge de her to, det er ores vi finner i The Nether. Og folkens, de kan ikke mines med diamant. Vi må lage obsidian tools for å kunne mine det. Så yeah, det er det første vi skal gjøre i dag. Jeg tror ikke jeg kan gjøre sånn her. Nei, ok. Vært et forsøk. Så jeg stikker bort til smelteriet, og så kan vi lage oss obsidian tools, eller obsidian pickaxe. Så er vi klare til å stikke til The Nether. Intruder. Kom en hest. Vi skal også gi hesten vår et navn i dag, tenkte jeg. Det er på tide, det har jeg lovt til lenge at vi skal gjøre, men det har vært så mye annet som har skjedd. Så jeg har ikke hatt tid. Beklager, hest, vi skal gi deg et navn. I neste stream så tenker jeg at vi skal flytte det smelteriet her til slottet. Det er på tide. Ok, hvilket tool er det vi vil skaffe da? Vi vil, tenker en vanlig pickaxe er egentlig greit det. Så trenger tool rod, pickaxe head og binding. Ok, pickaxe head, right there, bam. Åh, jeg må mer greier, må jeg ikke det? Ok, skal vi se, vi trenger mer wood, kan ta med de. Mer gull trenger vi også. Så tar vi med name tag til hesten, sånn. 8 blocks med iron, nice. Ok, we need that. Trenger også litt gull, så vi kan lage de der, de cast-greiene der til de nye. Og så trenger vi, skal vi se, hva var det? Det var binding, den der, og den. Tool rod, yes, sånn. Bare slenger de inn i pattern-kista her. Lager de av enkel wood, bam. Tool rod og en binding, som vi lager casts av de. Jeg håper dere forstår liksom litt hva jeg gjør nå. Jeg har gjort det en del før. Oi, copper? Åh, ok. Jeg har jo gjort det en del før, så jeg bare går raskt gjennom det nå, så dere skal slippe å kjede dere. Men sånn, nå har vi de i hvert fall. Og da
Kan vi smelte obsidien inni her? Må passe på så jeg ikke smelter alt for mye. For jeg må jo ha nok til... nok til portalen også. Jeg tror 11 er nok, er det ikke det? Jeg håper det. Ok, men obsidien smelter i hvert fall. Det er nice. Vi kan lage en sånn, skal vi se, flint and steel events. For vi trenger jo den til å sette fyr på portalen. Snart ferdig. Yes, nice. Molten obsidian. 9 blocks. What? 9? Ja, selvfølgelig. Det er jo blocks. Don't mind me. Ok, så da kan vi sette den nederst, ja. Og så bam, bam og bam. Yes, nå lager vi en obsidian pickaxe. Awesome. Sånn. Great. Da har vi delene til den. Da kan vi bare slenge dem inn i her. Se, pickaxe. Sånn. Obsidian pickaxe. Vi kan legge på litt grann upgrades til den da, skal vi se. Mining level cobalt. Ok, nice, så den beholder det. Bare den får mye mer durability. Awesome. Akkurat det jeg vil ha. Vi kan gjøre den litt grann raskere også, med litt redstone. Sånn. Så har vi en ganske fancy obsidian pickaxe her. Kult! Den kan vi bruke til å få cobalt og... hva var det? Ardite? Ardite, yeah. Nice. Greit. Da må vi bare finne en plass å lage denne portalen, da. Og jeg tror jeg har lyst til å lage den i slottet, bare sånn at vi er i nærheten av det. Kom her, hest. Jeg har lyst til å ha det meste i slottet nå, så slipper vi å løpe frem og tilbake, liksom. Vi kan ha den i kjelleren her, da, en plass, kanskje. Inni her? Her tror jeg har lyst til å ha den. Her er en fin plass. Bare fjerne disse kistene her, de trenger vi ikke mer. Så lager jeg et fint lite nether slash portalrom her. I tilfelle det er noen flere dimensjoner vi skal utforske etter hvert. Ingen spoilers, ingen spoilers. Lager vi, skal vi se, er det... Ok, den blir ikke helt sentrert, vet du hva? OCD-en min får bare slite litt i dag. Sånn, stone bricks der, bare for å gjøre den litt finere. En torch, og så... Og bam! Nether portal is made, awesome! Bare legge fra oss litt ting her før vi stikker inn. Så vi ikke mister det. Jeg må også ha med noe mat, så jeg bare løper og henter det raskt. Sånn, litt grann fish. Bam! Digg. Da kan vi stikke inn da, lette litt etter cobalt og ardite. Jeg tror det er ganske vanskelig å finne de oresa, så det blir spennende. Og så lurer jeg på hvordan nether ser ut i denne modpacken her. Jeg aner ikke hva som er der inne. Altså, det kan være alt mellom himmel og jord. Jeg er skikkelig usikker. Så, this will be exciting. Ok, bare en måte å finne det på. Let's go in. Loading terrain. Wow! Wow! Se her! What? Se så fint det her! Er det mulig? Hva er det? Hva er det for noe? Ser det som store sånne der bikuber, eller noe sånt? What? Hva er det her? Ok. Det er så fint. Der er det! Der er ardite! Og der er kobolt! Og mer ardite! Sær! Digg! Jeg trodde det skulle være så mye vanskeligere å finne det. Nei, vi har ikke med oss noen blokker da. Vi kan mine litt grann iron... Nei, netherite mener jeg. Netherrack mener jeg. Hva er det her for noe? What's this? Chunk of flesh? What? Kan jeg spise det? Jeg vet ikke, jeg er mett akkurat nå. What? Er det her blod da? Ok, det er creepy. Det er mer kobolt. Ok, jeg tror ikke det kommer til å bli så vanskelig å finne faktisk. Ser ikke ut som det. Det går så fort om mine netherrack. Så digg. Oi, greit, nå har vi litt. Yeah, nice. Vår første kobolt. Vi ser obsidian da. Bam. Yes, da har vi kobolt. Og så var det mer her, ja. Se, det er blåe flammer. Så utrolig kule de er. Hva er det for noe? Jeg håper ikke det er dragerne de er. Her har vi ardite. Great. Great stuff. 3 stykk. Awesome. Jeg tenker vi skaffer oss rundt en stack av begge deler. Før vi gir oss, så har vi i hvert fall en god del. Kobolt, yes. Nice. Sånn her. Jeg skal ikke vise at jeg liksom miner hver en minste... Oh my lord. Ghost. Jeg glemte at det var en ting. Jeg glemte at ghost eksisterte. Jeg må ha fela meg. Kom her da, ghost. Kom her da. Der er den. Got him. Oi, wow. Og det er de blomstene, ja, selvfølgelig. Det er de blomstene som gjør at det brenner. Men ok, jeg bare går rundt og samler kobolt og ardite, ja. Og så kommer jeg tilbake hvis det skjer noe spennende. Hvis det er noe interessant å vise frem. Wow, som for eksempel ligger han der. Hva er det? Aner ikke. Ok, jeg kommer tilbake. Hører dere de lydene, eller? Det høres som det kommer masse lyder fra der nether fortressen der nede. Det må vi jo gå og undersøke. Hva er det her, egentlig? Skal vi se, jeg tar en sånn. Der.
Bramble? Hva er det? I have no idea. Nå har jeg 32 Ardite Ore og 41 Cobalt Ore. Det er ganske nice. Men jeg vil fortsatt vite hva det lattegreiene er. Det høres som det kommer herfra. Rett opp her. Jeg lurer på... What? Hvor er Enderman her? What? Please dø, Enderman. Please. Så det Bramble-greiene her, de er skadelige, ok. Ok, det er døden. Fint. Det er en ghost her. Plass der. Yes. Jeg tror kanskje det er det Bramble-greiene her som lager den lyden. Jeg er litt usikker. Det kan høre sånn ut. Så utrolig ekkelt. Men hva er det da? Er det noen av dere som vet hva det Bramble-greiene er? Kan dere skrive det i kommentarfeltet, please? Ok, we're good. Så nå har vi over en stack av Ardite og over en stack med Cobalt Ore. Det er nice. Så nå kan vi bekymre oss litt mindre for det. Men jeg vil utforske den der... skal vi se. Det skal være en sånn der nether... Der ja, jeg vil utforske den. Og nå kommer den skrikinga tilbake igjen, søren. Nå skal jeg bare bygge meg inn her da. Det er sikkert masse blaze og sånn her. Ok, skal vi se. Magma. Den trenger vi ikke å kødde med. Ok. Såpass ja. Be gone, blaze. Nei. Det er sånn Wither Skeleton her også, ser dere det? Yes. To gold horse armor, det trenger vi ikke. Vi har nok av horse armor. That's for sure. Se, er det noe her? En lava katt. Se, ikke noe her, men her. Netherworts, nice. Obsidian og sal. Hallo? Jeg tar med de. Sikkert kjekt å ha. En kiste til. Nei, ikke noe nice. Sal har vi. Wither Skeleton. What? Hvorfor døde den ikke? Ok, der. Det er en blaze. Enda en Wither Skeleton her nede. Kom ba. jeg har på følelse at det er en blaze spawner her. Skal vi se. Ja, der er en blaze spawner. Ok, lurer oss til å gjøre det da. Skal vi bare blokkere av? Jeg tror ikke det hjelper, gjør det det? Jeg vet ikke. Ja. Jeg har gjort det nå i hvert fall. Halla! Jeg tror ikke det er så veldig mye mer i det her fortress her, å utforske. Det er veldig som vanlig. Litt dårlig loot og sånn. Så jeg tror vi bare stikker tilbake hjem, for nå har vi alt av ores og sånn som vi trenger. Stresser ikke noe særlig med det. Vi må bare finne veien tilbake da, det er det. Wow, se på den skogen der da. En hel skog med masse sånne der... Hva heter den? Bramble. Nether er helt sykt bra nå. Magma Cream har jeg ikke fått nå. Der fikk jeg. Nå fikk jeg masse. Takk. Den som spør fint får. Ikke sånn her. Så mange. Ok, nice. Blaze! Ok, nice. La oss komme oss tilbake. Hvor var det vi kom fra? Jeg vet ikke hvor jeg er. Alt ser likt ut, jo. Var det her jeg kom fra? Her hører jeg en latter, i hvert fall. Ja! Her er den der pinnen min. Skal du se pinnen? Ok, jeg husker hvor jeg er nå. Don't worry. Enda en ghast. Jeg er overalt. Sånn, ok. Nå må jeg bare finne portalen. Der! Der er portalen. Yes! Det var godt å se. Jeg har sikkert klippet bort mye, men jeg har lett etter den portalen så lenge nå. Dere aner ikke. Nice. Ok. Tilbake hjem. Deilig. Nå, folkens. Nå har vi nok til å lage Manulin. Et av de kraftigste, hvis ikke det kraftigste metallet i hele modpacken. Det er imponerende. Can't wait. Oi, det er litt mørkt ute. Kanskje vi kan sove før vi... før vi drar hjem. Nice. Deilig. Vi kan også legge fra oss noen av de tingene våre forresten. I storage-systemet vårt. Sånn. Bam. Jeg glemte at jeg la fra meg tingene mine i de kistene. Ved Nether-portalen. Det var dumt. De må jeg ha tilbake. Lol. Ok, så tingene mine var ikke i den kista, og de er ikke her heller.
Det er en ganske enorm bug. For nå har jeg mistet alle diamantene mine, tilvis. What? Hæ? Det kan ikke være mulig. Og nametaggen? Oh my god. Jeg la tingene mine der, gjør jeg ikke det? Jeg synes så sykt husker at jeg gjorde det. Det er creepy. What? Ok. Ja, ikke noe å gjøre med det nå. Jeg får bare stikke tilbake. Men nå, folkens. Nå kan vi endelig begynne å smelte. Vi har veldig lite lava, så det er mulig vi må fylle opp med det. Men uansett, så kan vi begynne å fylle på med kobolt og ardite. Skal vi se, vi kan ta 16 av hver først, sånn. Og så blandes det inn i her og lager manulin. Det blir utrolig, utrolig bra. Så kan jeg hente, skal vi se, så kan jeg hente litt mer lava imens. Sånn, tre bøtter med lava bør holde litt. Så slenger vi de inn i der. Nice, nice. Der, der, se. Molten manulin, yes. Og det blir mer og mer, det blir mer og mer. Det blandes av kobolt og ardite som vi ser her. Åh, nice! Ok, da slenger vi enda mer. Sånn. Vi har manulin. Awesome! To blokker og fire ingots med manulin. Så langt i hvert fall. Og det blir bare mer og mer. Iron bolten har en attack på 6. Skal vi se. Manulin bolten. En attack på nesten 10. Er det mulig? Den er så mye bedre. Hva slags våpen er det vi skal lage oss av? Vi kan prøve å lage oss en rapier. Fordi den er veldig rask. Men longsword og broadsword som vanlig er også veldig bra da. Fordi den har veldig mye attack damage og den er veldig rask. Og så har vi cleaveren da som er 18. Vi kan lage en cleaver og en rapier da. Bare for å se forskjellen på dem. Det kan vi gjøre. Så en rapier. Det er tool rod, sword blade og crossguard. Ok. Det kan vi lage. Crossguard, sånn. Og swordblade, så har vi de to andre. Nice, nice. Se her, 6 blokker med manulin. Åh, så sykt deilig. Ok, toolrodcasten kan vi la være der. Vi trenger crossguard og swordblade. Så vi kan lage de to om til casts. Trykker på gullet, skal vi se. Der, nice. Vi har fortsatt litt mer gull, det er supert. Great. Ok, vi kan bare la dem være der egentlig. Og så manulin. Bam, bam og bam. Åh, nice. Og her har vi large sword blade. Hva annet er det vi trenger for den der, den der da? To sånne og en sånn. Ok, så vi trenger en sånn og to sånne. Ok, der. Se. Bam, bam, bam. Åh, så sykt gøy. Ok, da kombinerer vi de om til en rapier. Åh. Awesome. Manulin rapier. Awesome. Så trenger vi av manulin en sånn og en sånn. Og så trenger vi en til sånn der etterpå. Sånn, så enda en sånn. Great. Skal vi se. Har vi mye igjen fortsatt? Vi har fortsatt ganske mye igjen, men det tok mye av de her, ass. Bam. Manulin large plate. Åh. Så gøy. En large blade der, en sword blade der, og to sånne der. Bam! En manulin cleaver. 18! 18 i attack, og det er uten noen modifiers. Det er ganske vilt. Det er jeg spent på nå da. Åh, søren. Vi mistet jo diamantene mine, så jeg kan ikke... Så jeg kan ikke legge på mer diamant. Men hvis jeg legger på sånne her nether quartz... Attack 19! Tror dere vi kan få den opp til 20? Det hadde vært helt vilt. Yes! Vi får det til, vi får det til. Bam! Nå er den over 20 i attack. Det er helt vilt, faktisk. Og vi har mye mer sånne ore. For å lage massevis av, av manulin. Så vi kan lage masse kule tools med det. Åh, wow! Wow! Se! Jeg kan hoppe bakover. Med en rapieren. Wow! Det var ganske kult. Kan jeg gjøre noe med den her også? Aner ikke hva det der er. Men det her begynner å bli full nå. Det smelter vårt. Vi burde lage flere nivåer og sånn når vi flytter den over til slottet. Men ok, la oss prøve den der manulin cleaveren og den rapieren her. Og så se om det er noen stor forskjell på dem. Hva gjør du til vannet der? Skal vi prøve på en sau? Ok, bam. Ok, one shot på en sau. Ikke overraskende egentlig. La oss prøve å finne noe mer interessant. Det er en drage der borte. Og det er en drage der. Ok, jeg vil ikke kødde med de. Jeg vil ikke kødde med de. Åh nei. Åh nei. Please, ikke kom bort til meg. Ok, det ser ut som de er opptatt med sitt.
Det er one shot på åler også, i hvert fall. Det er kjempenice. Her er en gruve. Kanskje finner du mobs her. En stor flaggemus. Wow! Wow, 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 wow! The ultimate suckening? What? Det var en edderkopp, sier jeg. En flaggemus som sugde blodet mitt. Wow. Og en ulv. Oh. Ok, så den her rapieren, den er super rask. Men den er ikke one shot på alt. Skal vi se. Så rapieren var two shot på de ulvene her. Skal vi se på cleaveren da. Ok, det er one shot. Hvis jeg får litt oppvarming på den. Eller hvis jeg har litt tid til å load den om, skal jeg da si. Det er awesome! Oh, skeleton. Ok. Yeah. Kult, den er så sykt powerful, ass. Det er helt vilt. Yeah. Don't mess with me and my horse. Ok, la oss stikke inn, fordi det er en ting til vi skal gjøre i dag som jeg lovte. Det er å gi hesten min et navn, selvfølgelig. Det er på tide, skal vi se. Jeg tror jeg har en sånn blacksmith med anvil her borte. Om jeg ikke tar helt feil. Shall we see? Yeah, her ja, nice. Og det er utrolig mange av dere i kommentarfeltet og i streamene som vil at vi skal kalle denne hesten opp, eller vi skal oppkalle den. Etter hesten til Odin, en av hestene til Odin, som heter Sleipner. Jeg synes det var et utrolig, utrolig kult forslag. Så Sleipner, it is bam! Sleipner, kom her av hest, kom her, kom her, boom! Nå heter den Sleipner, oppkalt etter Odin sin hest. Utrolig kult forslag. Så yes, da sier jeg ha det bra for i dag, for meg og Sleipner. Vi har fått dere manual inn, og vi har åpnet The Nether. Så nå kan vi utforske den hvis vi har lyst på noe ting der. Så that's just beautiful. Ok, folkens, husk å like videoen hvis dere synes det her var moro. Og abonner og skru på bjella hvis dere har lyst til å få med dere livestreams. Så snakkes vi i neste video eller stream. Ha det bra, folkens!